یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ میرے آقا اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت اشاہ امام احمد رضا علیہ رحمت الرحمن کو بہت ہی پیارا کلام پڑھتے ہیں۔ وہ سوئے لال زار پھرتے ہیں، وہ سوئے لال زار پھرتے ہیں، وہ سوئے لال زار پھرتے تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں، تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں، وہ سوئے لال زار پھرتے ہیں، جو تیرے یار پھرتے ہیں، جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی ہار پھرتے ہیں، در بدر یوں Forstår avansert urdu også. Dere forstår kanskje heller ikke hva som blir sagt her. Wo sue la lazar pyrte hain. Den hellige profeten sallallahu alaihi wasallam beveger seg mot hagene. Mot hagene. Tere din bahar pyrte hain. Våren det tidspunktet da hagen blomstrer. Du kan si at hagen mest glad når våren kommer. Men å vår, bli glad du, fordi hagen blir glad når du kommer, du blir glad når Rasulullah alaihi salatu wassalam kommer. Tere din bahar pyrte hain. Og så sier A'la Hazrat radiyallahu ta'ala anhu subhanallah, jo tere dar se yar pyrte hain. Ja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hvis noen tror at de kan bli vellykket uten å tro på Rasulullah alaihi salatu wassalam, han tror feil, han kan aldri bli vellykket. Jo tere dar se yar pھرتے ہیں, در بدر یوں ہی خار pھرتے ہیں. Ja Rasulullah alaihi salatu wassalam, den som vender seg fra deg, han kan bare fortsette å lete og lete og lete. Han vil aldri komme til målet, han vil aldri få suksess. Subhanallah, جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی ہار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی ہار پھرتے ہیں، وہ سوئے لال زار پھرتے ہیں، ہر چراغے مزار پر قدسی، ہر چراغے مزار پر قدسی، کیسے پروانہ وار پھر
کیسے پروانہ وار پھرتے ہیں وہ سوئے لالزار پھرتے ہیں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں ہر چراغ مزار پر قدسی کیسے پروانہ وار پھرتے ہیں نوین فوق دikhriti serer oss sunni aşikan Rasul aleyhissalatu vesselam ufa besöker dere Medina Şerif. Ufa pleier å besøke graven til Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Vi sier ikke bare oss, men de feilfrie englene. I hadis det står at hvert eneste øyeblikk, ikke dag, hvor mange øyeblikk er det ikke i løpet av døgnet? Hvert eneste øyeblikk 70 000 engler, de besøker graven til Rasulullah aleyhissalatu wassalam. De 70 000 som har besøkt en gang, de kan ikke besøke en gang til. De kan bare besøke en gang. Det har gått nesten 1400 år siden Huzur aleyhissalatu wassalam gikk vekk fra verden. Hvor mange øyeblikk er det ikke som har gått? Hvor mange øyeblikk er det ikke som er igjen? Fortsatt hvert eneste øyeblikk så er det engler som besøker graven til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Og så videre sier imam Ahl Sunnat ala Hazrat radiyallahu ta'ala an subhanallah. Us gali ka gada hu میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں. Vanligvis hvis vi trenger noe, eller noen trenger noe, så er det vanlig at han henvender seg til kongen. At kongen er rik, eller han er leder, han skal gi meg. Vanligvis folk, de går til kongene, hjelp meg, jeg trenger det og det og det. Men Ala Hazrat radiyallahu ta'ala anhu sier at jeg pleier ikke å be hos disse kongene. Skal jeg si hvorfor? Fordi jeg er slave av den gaten der hvor alle disse kongene kommer for å tigge. Jeg er slaven av gaten til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alle sammen, til og med konger, kommer der for å tigge til Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Us gali ka gada ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں وہ سوئے لالزار پھرتے ہیں پھول کیا دیکھوں میری آنکھوں میں پھول کیا دیکھوں میری آنکھوں میں دشتے طیبہ کے ہار پھرتے ہیں دشتے طیبہ کے ہار پھرتے ہیں کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا کوئی کیوں پوچھے تیری بات